Negg folk har vi gjort noen tøyenar rønt å prekva at god til. Men god kan ikke prekvast, og vi kunne omgantøy være så vis ui at god til at okkon ikke nøytest at trykva. Uimynda her, om jeg kunne gjort god skjønnligan fyrt her, en av løto, og finne han til å gjort et under, og så gjerne være han bortretter. Jeg vant ikke at jeg gikk ikke langt tøy, og en tøy for det ivast, om du virkelig hei seg god. Om jeg hinveien gav her et matematisk prekv oppå at god til, så er vel huksande at du har brukt restene av tunne livet til å løyta etter en roknefeil. En god som kan prekvast ikke nekker verilig god, vil sagt, og til nekka det. Vi kunne ikke skilja god, til okkara hødd kan ikke roma hon. Men vi kunne kanna det som god sier i sunnum året, og i Bibelen, det allydande. Vi sutjer ikke vinden, men vi vita at han til. Så vi føler han, og vi sutja hva han gjør, til dømes vi græse. Så løs kunne vi også sutja avløyingarna av Guds kærløyga og omsorga, begge og i heimsøvene, og i okkara egna løyve. Og i jøgna sitt år og i Bibelene vil god at vi skulle komme og kjenne han og trykva av han. Og i Lukas 16:31 stender, men han sier vi han, loja tar ikke av Moses og profetene, ta må tar ikke heldur teka etter om onkur røys opp fra deg. Her sier Jesus at om mennesker ikke vilja trykva vegna året, så trykva de heldur ikke om øyna tar må deg og ryser opp. Endamålet ved Bibelen ikke å få folk å rokna vi er gode til, men at mennesker skulle få et personligt samband ved han. God hever faktisk givet okkon et tøtjelig prekv om at han til. Han sendte sin son. Tøy ber det nå til å kanna søvelig fakta ved vidjande Jesu løyve, deia og opprørsen. Jesus røys opp fra deia. Og i Apostlasøvn i 8:3 stendur, Taimon som han øysne sunte seg fire, livande i 18 av punslosøyna, vi mongon prekvon, vi til at han letar sutja seg i fjørete deir, og tala om det som høyrer Guds rydje til. Om Jesus ikke levde døye og røys oppatter, ja, så Bibelen ikke allydande. Men om hesar hendingar verilige, ta hever god giv i okkon et endalit prekv. Han verilige god. Jeg vil etja her til å lese og kanna i Bibelen om god ikke verilig til, og om du ikke kanst hava alit av hon.